Ja, riktig god lille lørdag. Og velkommen til det som blir en kombinert vær- og videoblogg. Touch the sky. Det har egentlig vært en ganske fin dag i Merida i dag. Men ikke mer enn 24,8 grader. Men sol fra relativt skyfri himmel og ca. en halv sekundmeter vind. Så det var egentlig en ganske grei dag. Denne dagen hadde vi tenkt oss ned til Rio Guadiana for oss å se på kamalote-situasjonen i den kjære elven Rio Guadiana. Men jeg tenkte jeg må jo ha med noen sånn standard værmotiver først. Og greit nok at akvadukten er 2500 år gammel. Nei, ikke 2500, 2050 år gammel. Det er denne romerske broen her også, som jeg nå ser fra en litt mer heldig vinkel. Det er nesten ingen som snakker om denne broen, de snakker bare om den store. Nå er den store ganske fin da, men den er ikke så verst enn den gamle heller. Den lille heller, den er veldig bra. Det er mye bra i denne parken her langs Rio Albarecas. Dette partiet her er jo riktig fint. Jeg synes det er en vakker park. Parkvesenet i Merida er jevnt over ganske flinke til å stelle med det meste, synes jeg. Dette er utløpet av Rio Albarecas. Tidligere har det vært forferdelig mye kamalote her, men så langt så ser det jo veldig lovende ut. Det ser jo nesten ut som det er helt fritt for kamalote. Det var noe voldsomt så mye kamalote det skulle være på andre siden av lensen, lengre ned i elven, i den delen som heter Embalse de Montejo. Det var litt trist å se. Men i denne delen, øvre delen, rundt vannreguleringen inn mot Romerbroen i Merida, er det relativt lite kamalote å se. Lite til ingenting, faktisk. Så det er jo bedre enn hva det har vært tidligere, men det er helt tydelig at se her, det er masse kamalote. Også på nedsiden av lensen, det er jo litt rart, er det en kjæringa mot strømmen plante dette. For elven renner faktisk fra venstre mot høyre i bildet her, så det er litt rart at den har samlet seg på nedsiden av lensen, kamaloten. Det må være noen rare strømforhold som gjør akkurat det. Ja, det dere ser her er jo død kamalote som er samlet opp og som ligger langs bredden i stort sett hele lengden av Rio Guadiana. Det er ikke noe særlig fint å se på. Det ødelegger mye av turgleden. Så nei, det er veldig trist med denne kamaloten. Det er trist å erkjenne at Rio Guadiana har blitt en kamalote-elv. Ja, dette her, det hadde jeg vel kanskje tenkt at skulle bli denne videoen sitt siste bilde. Noen liten fin panorering ned langs elven, og så slowly rising camera, men så, du vet, jeg er jo av jernbanefamilie, jeg, og så plutselig, hva ser du da? Så kom et tog!
Ja, som trainspotter så må jeg si at det ganske vanskelig å la være å filme et tog når du ser et tog. Ser du et tog, så filmer du det toget. Det liksom sånn det er. Ja, så har jeg nå gått litt høyere opp for å prøve å ta et nytt avslutningsbilde ifra Merida. Men hva skjer? Det kommer enda et tog. Hurra for togene! Ja, det var en fin tur vi var ute på. Jeg tenkte jeg skulle fortelle siste nytt om Kamalote. Det er to smartinger fra Merida som har funnet en måte hvor du kan få Kamaloten til å bli en skikkelig luksusrett. Det smaker som det beste kjøttet du kan tenke deg. Det er en oppskrift de har tatt patent på. Og dermed så kan de ikke produsere det samme i Amazonas. Det ser jo litt rart det da, for det ser jo ut som en grønnsak. Det er en grønnsak, men det smaker så verdens nydeligste biffsteik. Kamalote, det er et firma her i byen som er under ledelse av administrasjonen av vannet i Rio Guadiana, så de heter. De som ligger rett bort med vedløpsbanen, Circo Romano. De har nå begynt å markedsføre Kamalote fra Merida, etter at de har behandlet det på denne spesielle måten over hele verden. Og vet dere, de begynner å bli bekymret for at det ikke skal være nok Kamalote i Rio Guadiana det neste år. Så det er jo virkelig kjekt. Representanten for de vannmyndighetene, de som er ansvarlige for vannet i Rio Guadiana, han uttalte rett og slett at han var bekymret for at det ikke skulle være nok kamalotespredning til neste år. Hva sier dere om det? Det er vel bare en ting å si om det. Det er ikke et eneste sant ord i det jeg fortalte nå. Ikke et eneste sant ord. Når det gjelder vær i strømmen, så kommer det i kaffebloggen som er vedlagt her nå. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, god morgen og riktig god lille lørdag. Ja, dere ser naboen har stress fremdeles. De har han der en dekoratør og maler Alfredo der ennå. Ja, jeg så nettopp på visningstallene på YouTube-kanalen til kaffebloggen og ja, det har jo ingen hensikt. Det er jo ingen som ser på, og det skrives ikke en eneste kommentar. På gårsdagens kaffeblogg var det ikke en eneste kommentar. Jeg skal snakke litt om det etter at vi ser været fra strømmen. Ja, god morgen her og været fra strømmen. Ja, så dere ser, så ligger det skydekket togene her, og det regner litt. Det kommer til å regne hele dagen og lette litt på ettermiddagen. Det kan vel ligge på rundt 13 grader, men natttemperaturen ligger på rundt 8, og vinden kan ligge på rundt 5. Ja, jeg tar så reise på tur i dag også. Jeg før neste uke så reiser jeg sørover til Spania, så da kommer jo været fra San Miguel. Men i dag tar jeg siste turen til Chile for å reise. Så vi snakkes om et par dager. Ha en riktig god dag.
Ja, takk Ove, og riktig god tur til Kiel. Ja, dere hører sikkert noen sånne maskiner I bakgrunnen. Det naboen her som holder på å slipe opp gulvet for å komme til røyrene sterkere. Velkommen til dagens kaffeblogg. Med en sånn prøvekopp som jeg ikke falt nødde med. Den for liten. Det for lite gods I den. Den for via oppe som kaffe blir for fort kald. Jeg kjøpte jo to andre. Jeg vil prøve de å se. Det ikke noen sånne brødrene Pedersen eller kopp og kan. Det noe sånt her I mer I der, men... Carrefour har nå et brukbart utvalg, så kan jeg jo ta en tur opp der og se om jeg kan finne en brukende kopp. Jeg har kjøpt brukende kopp på Carrefour tidligere, så det ikke helt utenkelig. Ja, dagens kaffeblogg inneholder ikke så veldig mye. Jeg skal ikke snakke om seertall, for da blir jeg jo bare deprimert. Men jeg har jo lagt merke til at det en del som har begynt å se den på Facebook nå, da. Og det jo umulig å telle antall visninger på Facebook. Så det gjerne ikke så katastrofalt, totalt seertallet som det ser ut når du ser det på YouTube. For det ikke mye hyggelig. Men kommentarer, det det jo veldig lite av da. Da var en som kommenterte på Facebook at han syntes at medisterkagene til Knut så nydelig ut. Det jeg helt enig I. Ellers på YouTube har det ikke vært en kommentar på lenge. Men, sånn det. I dag så tenkte jeg bare at vi skulle vise siste halvdelen av det billedbrevet, 12 år gamle billedbrevet som jeg viste I går. Det fikk jo litt sånn rar behandling både av YouTube og av Facebook det. Facebook hevde at de har sensurert lyden. Men jeg har nå hørt igjennom alt på Facebook. Jeg kan ikke høre at den sensurert et sted. YouTube. Den versjonen som jeg sier det sensurert, ikke sensurert. For den klagen min, den blir tatt til følge umiddelbart. Så den ikke sensurert, den YouTube-versjonen som jeg sier sensurert. Men får håpe at det går bedre I dag. For dette her det fremdeles kringkastningsorkester sammen med en solist som jeg ikke husker, en på gitar, som spiller. Men inne I kjerker der, så spilte jo Pink Floyd, da var det rart at det ikke ble blokkert på Facebook. Men de gjorde jo ikke det. Som sagt, I dag det vel stort sett Arrangresse-symfonien, så vidt jeg husker. Ja, jeg ikke helt sikker. Det I hvert fall fra det romerske kunstmuseet her I Merida. Det jo en plass vi bør gå og lage en HD-video. Kanskje en av de første stedene vi bør gå og lage en HD-video. Men her altså det, sånn som det så ut. Det med den kvaliteten som også var for 12 år siden. Romerske kunstmuseet I Merida, det vel verd å se, altså. Ja, det var dagsturen til Medellin og Guadalupe. Tilbake I Merida, der det veldig mye kjekt å gjøre. En av de tingene som kan gjøres å gå på det romerske kunstmuseumet. Det vel verdt et besøk det. Thank you.
Just to end the demo, possibly take care of that.
Der var vi fullstendig forståelig. Rabaste, kveier.
Denne dagen hadde museet en spesialutstilling med mosaikker med maritime motiver.
dag nå. I Peru så er det 7 etasjer. Det er også begravet alt i år. Ja. 7, ja. Altså. Ja, det er 7 sakramenter. Ja. Etter noen timer på museet kan det jo være greit å slappe av med noen pils og et glass rødvin. På Bar Espania, på Plaza Espania. Nei, så er jeg veldig spent på om Jan og Lilian har fått prøvd å kjøre bil mens vi har vært vekk og liksom få trent seg litt. Og det er veldig viktig å få trent seg bak. Ja, men det er bra. Vet du, når jeg var 16-17, så var det bare snakk om å finne bilnøkkelen til foreldrene når de var vekk, så lære seg til å bil på egen hånd. Utrolig nok gikk det bra nå. Ja, ja, så det kunne ha skjedd altså noe alvorlig. Dagen hadde vi litt flaks. Etter å ha drukket et par pils og et glass rødvin, fikk vi faktisk oppleve en prosesjon i anledning den første altergangen.
så var vi kommet til slutten av billedbrev nummer 4, 2006. I neste billedbrev skal vi lage breia, og vi skal farte mer rundt med Solveig og Eivind i Extremadura. Og straks etter billedbrevet nå slutt, kommer det bilder fra klosteret i Guadalupe. If you don't have any art, you're pretty much lost. Jeg håper det ikke ble for mye kluss med lyden, hverken på Facebook eller YouTube der da. Dere forstod vel gjerne ut av kommentaren at det var ment at det skulle komme noe mer etterpå nå da, men den delen der, den vil garantert bli blokkert verden over, så den dropper jeg, for den har ikke jeg rettigheter på. Dette her var jo på DVD-plater som vi sendte rundt til 25 personer, så dermed var ikke det så viktig den gangen om vi hadde rettigheter eller ei, men jeg kan ikke legge det ut på Facebook. Dessverre, så dere får ikke se disse bildene fra innsiden av klosteret. Kloster har, de selger den DVD-en enda. Jeg tror til og med de har begynt å selge den på minnestikk, sånn at du slipper å optisk leser for å kunne spille den av. Nå kan du spille den rett ifra stikken. Det er jo fornuftig å følge med, bruke moderne teknologi. Ja, det var vel egentlig alt jeg hadde for i dag. I morgen så kommer kaffebloggen til å bestå stort sett av et langt fransk innslag. Disse bobildamene, de har lagt en video, den tenkte vi skulle se. Se hvordan turister opplever Merida. De fikk med seg mye, ikke alt. Verket seg det var fornøyde, men jeg forstår ikke hva de sier. Men den kommer i morgen. Men nå er det slutt, så dere får ha en riktig god dag. Og ja, det var et eller annet jeg skulle hatt på slutten her nå. Jeg husker ikke hva det var, men det jeg ikke husker hva var, det kommer nå. This is a story of man's fight for freedom. The beginning is in the past, the middle is now, the end is in the future. It is a story of sadness and of triumph. August the 14th as disc jockeys Robbie Dale, Johnny Walker and Ross Brown leave Liverpool Street, London. Spurred on toward the sea by the hundreds of cheering people. See them now as they stand on the tender. There are tears in their eyes as their families, their homes and their loved ones are left behind. 3 o'clock on this Monday afternoon and on 266 Big Lil is heard for the last time. Caroline is alone. These three men prepare for midnight. For in a few hours' time, they are to challenge the might and the power of the British government. They will become criminals. Midnight approaches. It is August the 15th. Johnny Walker announces that Caroline belongs to you. That she loves you and she will continue. The Beatles sing All You Need Is Love. These two men sound happy, but underneath they are sad. For they now know that they have passed the point of no return. They are not sad for long. They are joined by other men who also gave up so much to fight for freedom. The seas are rough and cruel. Life is hard. But as each day passes, the moment of triumph grows nearer. The British people rally round. They send food. They send comfort. And they send their love.
All you need is love, and love overcomes. The British government relents. Caroline raises her anchor and heads for England. See her now majestically and proudly sailing up the river toward the capital that has welcomed so many victors in British history. But none as victorious as these men. They stand on the deck waving to the millions of people who line the Thames. This time the tears flooding from their eyes are tears of happiness. The insurmountable odds have been surmounted. They reunite with their families, with their friends, with their loved ones. We are near the end of our story. London's skyline has a new landmark pointed toward the heavens. Caroline's aerial. At last, beaming out its love and music to a free and peaceful nation. We have overcome. The battle is over. Free radio becomes a way of life, but never taken for granted. For no man will ever forget Monday, August the 14th, 1967. This is a special announcement from the Radio Caroline ship Ross Revenge. At the moment, we have a large Dutch tug, the Volans, whose intentions are not clear, but which seem to be, they seem to have the intention of taking this ship from the high seas. I'm speaking on behalf of the crew and the broadcasters on the vessel Ross Revenge. We've had previous warnings earlier on that some kind of action was contemplated. At the moment, on our starboard side, we have the Dutch tug, the Volans, which seems to have the intention of taking this ship, the Ross Revenge, from her mooring in the international waters at the South Falls Head. We'll try and let you know what's going on as the program continues, but I have an idea that events will move very quickly. Anybody hearing this broadcast perhaps could help us by telephoning the Coast Guard to register a complaint, possibly by contacting anybody in authority that you think could help us. This is the radio ship Ross Revenge, broadcasting from the international waters of the North Sea, and for the moment anyway, we'll return you to our regular programs. Thank you. It appears that we are now being boarded by a Dutch tug. We are being boarded by a Dutch tug. We hope to continue broadcasting for as long as humanly possible. Definitely not here to take photographs. No, and at the moment we have the DTI standing by at the rear of the ship. They are not at this stage appearing to do anything. We're going to make inquiries whether or not they are going to allow this behavior. As I say, there has been some violence, and it's on behalf of the It's the Dutch people that have been doing it. We'll get back to you. Right. In the meantime, let's send these people a message from us. Here are the Beatles and Caroline, and all you need is love.
this is the radio ship Rolls Revenge. We appear to be in quite a dangerous predicament at the moment, Bruce. Yeah. At the moment, we have a ship alongside us. It's a Dutch vessel. The Volans, I believe. The Volans. And it is endangering everybody on board. All right. One more message, please, Chris. I've just spoken to the Dover Coast Guard. For anybody listening, would they please stop now calling the Coast Guard? Okay, so once again, anybody who's listening, please stop calling Dover Coast Guard. Dover Coast Guard apparently now are fully aware of the situation. Love is all you need. We've got Nigel Harris with us. Nigel. Yes, we have been boarded by the Dutch authorities. We are in desperate need of help, and they are to shut the station down and take us all off. Right, we are in international waters. This is a breach of this vessel's right to be here. And I desperately plead for help. We need help now. So please, anybody who is listening, anybody who is an authority, anybody who thinks they can do anything at all, please help us. This is Radio Caroline, anchored in the international waters of the North Sea. We are currently being boarded. The latest news we have on board the Ross Revenge is apparently, whether we can believe it or not, but according to our sources, this particular vessel, this Dutch vessel, this hostile Dutch vessel, is acting on behalf of the British government. Please call your local MP, councillors, local radio stations and local news stations. Anybody, please help, quick. Thank you, Neil Gates. We've got just about, well, not quite everybody in the studio at the moment, but we've got a fine crew here. News, Nigel. The authorities are on board now, making their way to the studio. Right, this could be the end. We wish you a lot of love. We've been here since 1964, Easter Sunday 1964, and hopefully someday Radio Caroline will be back. In fact, I feel sure that we will. Please keep listening. Radio Caroline, the radio ship Ross Revenge, anchored in the international waters of the North Sea. This is a Panamanian vessel being boarded illegally on behalf of the Dutch and British government. There's a Dutch tug alongside and they are already on board the ship. They have already used violence against 30 crew members here on board the Ross Revenge. If you can help us, please call your local radio station, local media, anyway, anyone you think can help us, call please now before Caroline goes. This is Radio Caroline, broadcasting from the international waters of the North Sea, the voice of loving awareness. It's 4 minutes before 1 o'clock. And this radio ship is currently being boarded. In fact, we have been boarded. I understand that various officials from various countries are currently crawling all over this radio ship. There seems little we can do. Good afternoon to you on this black day. It is Saturday the 19th of August 1989, the radio ship Ross Revenge, the home of Radio Caroline for many, many years. We have been boarded by officials, and indeed one might even go so far as to say a couple of thugs from a Dutch vessel which is alongside. Several members of the crew have been manhandled, and it appears that their intention is to tow this radio ship away. This, of course, is a flagrant breach of international regulations. It is exactly 6 years today since our broadcast started from this boat. This is a fine anniversary for us. One wonders about the timing of this event. 25 years on the air, 6 years on this boat, and they're now illegally boarded us in international waters with every intention of throwing the vessel away. So if there is anybody at all out there who can perhaps offer us some assistance, whatever that might be,
please, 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 please try. It's coming up to 1 minute before 1 o'clock. We've had just about everybody associated with the radio station in the studio. We have Caroline Martin, who's beside me. Not looking too well. Nobody's... What's going on now downstairs? Apparently, discussions are going on in the mess room. We shall keep you posted. In the meantime, just to reiterate that message, this is the radio ship Ross Revenge, anchored in the international waters of the North Sea. We have been boarded by a Dutch vessel. Once again, we have been boarded illegally by a Dutch vessel. Do you know what it's like to be free? Over the years, since Easter Sunday 1964, we have known what it's like to be free. And the only trouble about freedom is that it scares a lot of people, particularly the people who themselves are not free. And when they see freedom, the only thing they can think of to do is to try and stamp it out. And Radio Caroline refuses to be stamped out. Caroline 558, we will be leaving the any moment now. The boarding party are finding their way to the transmitter room, and they are going to dismantle all our broadcasting gear, take the studio to pieces, dismantle the generators, and then incapacitate the ship totally. They'll also be taking staff with them, but I'm not too sure exactly how that one works at the moment. But they are now making their way downstairs. We will be going off the air any time. Nigel, this is the saddest day of my life, and I think it's going to be a sad day for a lot of people. We just can't fight them. There's too many of them. They have about the size of the Ross. And it's not the end, I'm sure, although it's easy to say that. The Ross Revenge is not the only ship in the world. We will be back. We can assure you that. Caroline will return. The 19th of August, 1989, is the day the UK, Great Britain, became a totalitarian state. Radio Caroline, we love you too much to leave you forever. Please keep tuned over the weeks and months to come to our frequencies. And I feel sure that you will hear something in the not too distant future. Well, we've got a further news update for you. Here's Dave Richards. Yes, the situation is that representatives from the Dutch government and Coast Guard are on board. Their intention is, in fact, to take various broadcast equipment. We're not sure whether that includes AC generator supply, but surely it does include our shortwave frequency, the 819 frequency, and vital components, or the whole transmitter for the 558 frequency. Also our studio equipment, what they intend us as... people no harm. The basic problem is that they basically just want this ship off the air. They're leaving the ship and they're leaving the people on board it. We have the option to go ashore apparently if we want to. Right. As it stands, the gentlemen are going to remove the transmitter from the ship and take a few other things as well. What they have just told us is that we are free to go back to Holland with them, where there will be no more charges pressed. We will also be able to go back to England, and there will be no charges pressed there. Alternatively, we can stay on the Ross Revenge. Now, would you like to say anything, sir, before we go off? Kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren! Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara... annorlunda då? Jag syns det är himla dumt med krig och fred och religion och politik och så. Och så syns det är himla viktigt att skönheten kommer inifrån. Jag
Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there's no heaven.